Bosse, er du fornøyd med, er fornøyd med gaven din, Nicole? Den var for dårlig, og møttene rydde jeg for å gjøre, så... Dala, hva fikk du i dag? Hva er du fornøyd med? Jeg fikk en gavkort og ganser og litt sånn... Hva fikk du da? Hva synes du om julegaven din? Helt kvelden med meg. Mest julegaven jeg har fått en Du. Møkka hodet. Hva julegaven fikk du? Jeg fikk nettopp vite at jeg var adoptert. Ja, ok. Hva fikk du? Jeg fikk det nyeste Apple M. Ja. Så fikk jeg tappe. Så fikk jeg... Masse dritt. Masse dritt. Hva dritt fikk du da? Skru av det her! Ja, men hva kamera? Jag satt på filmen här då. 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 Jag satt på filmen Vi skal opp til deg og hente noe... en shot, vi. Hva skal noe drikke? Jeg får ikke noe drikke av meg. Har ikke en shot med whisky? Nei, altså, et sted går grensen av whisky og sånn. Jeg holder huset. Ja, den får ikke gå over. Baileys? Og Baileys? Nei, det er... ordentlig irsk whisky jeg liker. Det er voksne folk som gjør det. Ikke voksne. Nei! Du! Barnebaten! Ja, barnebaten! Jeg sa det. Hvem som sa han da? Hvem som sa han da? Hvorfor det? Hva har ikke du hatt å gjøre? Hva? Knut, hva har du fått av Våge? Jeg har fått en... deponering. Det er jævlig. Fylsomt. Det var... Hey man! Get the fuck away! Are you sticker? Au! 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 Antenne opp! Au! Antenne opp, for helvete! Kom igjen! Au! Nei! Antenne opp! Jævlig behagelig! Du bare klintrer i hele trynet! I helvete! Det er jævlig bra! Jeg gjør det uten hjelp. Se ut å se. Hyler! Se ja! Se ja! Nei, kom an, jeg er ikke sånn! Nei, ikke sånn! Nei, ikke sånn! Så er det på fyr, du! Jeg trenger kysse, det er han! Hør på det! Save the night, det kan du! Nei, jeg heter det! En, to...